Ja, god morgen. Da er visst teknikken med oss også. Så da får vi starte. Ja, revisjon i 5 timer igjen da. Lenge mellom hver gang, men vi får å hente inn det vi begynte på sist da. Vi er jo i gang med metodikken. Skal vi se hvordan å få ned lyset her da. Det skal bli litt tydeligere her borte, men vi får ta det etter hvert da. Ja, det var spørsmålet om innleveringsoppgaven. Der har vi satt opp frist torsdag klokka 9, og så skjønner jeg sånn at dere ikke har forelesning torsdager. Så vi ønsker om å utsette det til fredag klokka 9. Og det kan vi bare herved gjøre en avtale om, at de to innleveringsoppgavene de utsetter vi fristen etter gang. Til fredag klokka 9, da får vi nok å gjøre, for dere er jo såpass mange at vi skal rette dem i løpet av fredagen, men i hvert fall den første er såpass lite at det går nok rett, men... Hvis noen har ønske om å levere på torsdag, men gjerne gjør det. For gjerne sette i gang på torsdag. Men hvis ikke, så får jeg til uansett. Ok. Ja, hvor var vi da? Hva holdt vi på med? Jo, vi holdt på med revisjonsmetodikken. Og da må vi jo se litt på hva den prosessen går ut på da. Sånn, hva er det vi egentlig gjør? Vi har kommet litt på vei. Vi har faktisk begynt å revidere litt på fjordata, og vi skal gjøre det ferdig i dag. Og skal vi også gå gjennom to andre, hvis vi rekker det, blir helt ferdig, to andre viktige begrep, nemlig risiko og vesentlighet. Gjør litt dypdykk i dem. Men hva består metodikken, altså revisjonsprosessen, av? Jo, vi starter med et nullpunkt. Det er nemlig det som skjer før revisor kommer inn. Og det er at ledelsen legger frem regnskapet, altså årsregnskapet, med... Og hva det består av, det så vi på sist, i form av saldobalanse og så videre. Og det de gjør, de legger frem med dokumentasjon, og så påstår de. De påstår. Og hva påstår de for dere? Jo, da har vi ett sett med påstander når det gjelder resultatregnskapet, og ett sett når det gjelder balansen. Og det de påstår, det er for det første påstanden fullstendighet. Alt som skal være med er med. Det vil si alle inntekter som skulle vært med, har vi tatt med. Det er ikke godt noe svart under bordet. Alt er med der. Påstår dem da. Og da er din jobb å sjekke det. Tilsvarende på gjeldssiden. All gjeld, alle gjeldshavere som vi vet om, er bokført, er inne i regnskapet. I Stabæk fotball for noen år tilbake, når de nesten var på konkurs, så dukket det plutselig opp en gjeld på 500 000 som ingen visste om. Som, oi, hvor kom den fra? Aldri vært ført i bøkene, bare vært inngått. Sånn kan ikke revisor ha det, sant? At man vet at her er alt med. Eller en ting at revisor må vite det, men også regnskapsbrukeren må vite at her er ikke noe uregistrert gjeld, alt er med. Når det gjelder videre, så må vi vite at det som er av inntekter og kostnader i resultatregnskapet, de er gyldige. At det ikke var sånne ugyldige salgsinntekter, type, husker dere, Comrod, eller hva heter Comrod, KPMG, hvor Comrod var en stor 90% av inntektene til Comrod, eller noe sånt, var at en fiktiv kunde i Kina, altså ugyldig salgsinntekt. Det må vi prøve å sjekke, at ikke i tilfelle, at gyldighetspåstanden er oppfylt, også når det gjelder kostnader. At det ikke er private kostnader inne i bildet, for eksempel. Videre, motposten, altså tvillingen, som vi kaller den, til gyldighet i resultatregnskapet, det er eksistens i balansen. For eksempel, eksistens av varelagret, at varelagret eksisterer. Og da, ja, det er litt viktig å skille dem to der. Det er ikke noe sånn katastrofalt, men jeg vil prøve å unngå å bruke begrepet gyldighet når de snakker om en balansekonto, eller motsatt, bruker begrepet eksistens når vi snakker om en resultatkonto, for det heter ikke. Det er gyldighet for resultat og eksistens i balansen. Men det er mange der som blingser der også. Men prøv å unngå det. Og hva er i tillegg da? Jo, vi må også vite om dette med periodisering. At inntekt av kostnader er korrekt periodisert. Dere kjenner til, også fra regnskapskurs, at den mest vanlige måten å manipulere et regnskap på, det er ved å trikse med periodiseringene. Forskuttere hvis man ønsker godt resultaten, så tar man inntekter for tidlig inn, og så utsetter man kostnadsføring og så videre. Det er viktig å kontrollere. Men ledelsen påstår at
dette er gjort korrekt. Motposten i balansen, det er verdsettelse. Altså at ting er korrekt verdsatt. Så dette er de tre viktigste regnskapspåstandene. Dette er de tre viktige regnskapspåstandene. Men vi følger gjerne til, når det gjelder balanse, følger vi også gjerne til rettigheter. Og det kaller jeg gjerne for formell, formell eksistens, altså at vi har rettigheten, det formelle på plass. Eksistens er på en måte den reelle rettigheten, eller eksistensen, at det reelle eierskapet. Tilsvarende på resultatregnskapet så har vi også to andre, nemlig dette med nøyaktighet og dette med klassifisering. For å være komplett da. Men egentlig så går de, skille på de tre viktigste, går jo her oppe. Liksom hvis dere skal huske noe. Altså komme på noe, prøve å teste ut noe. Så har vi også egentlig noen målsetninger knyttet til presentasjon og innhold. Og da snakker vi om selve årsregnskapet, som ligger på siden her. Men det går ikke så mye inn på her. Dere bør nevne det og vite om det, og det står jo i ISA 315.A124. Vi skal komme litt tilbake til det. Men der står det, så du trenger ikke pugge det. Men den biten her legger jeg altså litt mindre vekt på, fordi at dette takles i dag galant av årsoppgjørspakka. Det som er viktig for revisor, det er at det reelle innholdet i resultat- og balansekonti, å få dette over i et regnskap som er presentert på en skikkelig måte, det er egentlig en relativt grei sak, og det er heller ikke noe stor sak i forhold til, det er vanligvis ikke der problemet ligger i forhold til for eksempel en erstatningssøksmål. Hvis det snakker om erstatningssøksmål, så ligger det vanligvis i at regnskapspåstandene faktisk viste seg å ikke være oppfylt. Det ligger svært sjelden på en kosmetisk feil i årsregnskapet, for å si det sånn. Ok, nå skal vi altså bekrefte ledelsen påstår. Og så det som skjer da, det er at revisor, han skal bekrefte. Og hva gjør han da? Jo, han planlegger. Han må foreta en såkalt overordnet revisjonsstrategi. Han må lage seg en overordnet revisjonsstrategi. Sånn. Her ligger det altså en strategi. Det kalles faktisk audit plan i fortsatt da, i amerikansk utenlandslitteratur, men vi bruker begrepet som står i norske ISA, og det er overordnet revisjonsstrategi. Og hva skal den inneholde? Da lærte dere sist tre punkt som er inn der. Tre ting som skal være med i den. Dere har den i fjordata på side 5. Der står den revisjonsstrategien. Hvilke tre begreper er det som skal inn der? Ja. Ja. Vesentlighet, ja. Det er helt korrekt. Risiko, da skriver jeg bare sånn vurdering, vesentlighetsvurdering og angrepsvinkel. Yes, bra. Og de to punktene her skal vi gå dypere inn i etter senere i dag. Sånn, det ligger to sånne PowerPoint-prestasjoner. Når det gjelder PowerPoint for øvrig, som ligger i fronter, i legg ut PowerPoint-varianten, slik at dere kan ta ut den form for utskrift som dere måtte ønske. Dere er såpass teknisk begavet i motsetning til meg, at det er jo ikke sant, det er sant. For dere vil ha litt forskjellige form. Dere vil ha med kommentarmuligheter, og er det greit? Kan dere nikke? Ja. Sånn? Så bare legg den ut i den råformen. Det er det enkleste for meg også. I stedet for PDF. Yes, risikovurdering, vesentlighet og angrepsvinkel. Angrepsvinkel, ja, det er jo helt nytt begrep for oss. Vi har diskutert fotball her, hører vi. Det er jo vinkel et viktig begrep, men i vinkelen, sant? Men her er det snakk om angrepsvinkel. Hva innebærer det da? Har ikke sett den firkanten der før? I hvert fall en firkant, men men ja, jeg sitter firkant før, men hvis de tegner en strek der som ikke går i null der, så går litt oppå, så vet dere at angrepsvinkel, det består av kombinasjonen av substanshandlinger og test av kontroller. D
Dette er sammensetningen dersom vi har god IK, og dette her er sammensetningen dersom vi har dårlig IK. Dette er revisjons- og angrepsvinkel. Og du kan tro at jeg har sett den figuren her i mange eksamensoppgaver, men det er ikke så dumt det. Men da må vi vite hva det her er for noe, og det skal vi også komme tilbake til nærmere i detalj. I dag, når vi skal oppsummere, test av kontroller, det er at vi tester om en internkontroll vi velger å stole på er utført, og dermed for å redusere omfanget av egne substanshandlinger, hvor vi selv sjekker substansen. Det ligger, altså substanshandling og sjekke substansen. For eksempel, ja, vi kommer tilbake til masse eksempel, men hvis vi for eksempel skal sjekke gyldighet av en del inngående faktura, så kan vi for eksempel velge å stole på jobben som innkjøpssjefen gjør, ved at han går gjennom og sjekker fakturaen og signerer på dem, at han for eksempel har sjekket mot mottak, at vara faktisk er mottatt. Da kan vi bygge på internkontrollen, teste at han har fortsatt gjort jobben sin, og så kan vi redusere vårt omfang av substanshandlinger. Og det vil si, substanshandling da, det er vi si at vi selv går og tar en inngående faktura, og selv sjekker den mot substansen, nemlig en pakkseldokumentasjon som dokumenterer at varer er mottatt og vedrører selskapet. Gyldighet. Hvis man har god internkontroll, så kan vi redusere omfanget av egne substansstandinger. Dette henger sammen med den revisjonsrisikomodellen. Ja, og det skal vi ta etterpå. Den har vi også vært innom. Ja, vi går ikke så mye inn på det her nå, for at dette skal vi ta dypdykk på etterpå. Hva gjør vi så da? Jo, så er poenget at den overordnede revisjonsstrategien, den periode var sånn populært å bruke begrepet, den gir føringer for hva som skal gjøres på hvert enkelt område. For det vi, når vi skal overføre denne til selve revisjonsprogrammet, som det heter, nei, det heter revisjonsplan, revisjonsplan for hvert enkelt område, så danner den her grunnlag. Men da, nå har jeg brukt to nye begrep. Når vi skal revidere, altså nå har vi overordnet revisjonsstrategi, og så skal vi få den over i en plan for hvert enkelt område. For det vi gjør nemlig når vi skal revidere, det blir for mye å revidere hele selskapet i ett. Vi må dele selskapet opp i deler. Akkurat som når du skal spise en elefant, så må du ta den bit for bit. Her må vi dele selskapet opp i deler som er håndterlig. Og da er det viktig, og da lager vi en revisjonsplan på hvert område. Og revisjonsplan, det er opplisting over de revisjonshandlingene vi skal gjøre. Og vi, dere har jo allerede sett på en sånn revisjonsplan for likvidområdet sist gang. Og vi begynte også å se på det på lønnsområdet. Vi hoppet var det over driftsmiddelområdet, men vi så på det på lønningsområdet, eller lønnsområdet. Det var en revisjonsplan. Og det som er viktig, og nå skal vi straks se på for salgsinntekter. Det som er viktig, det er at de føringene, det du har sagt i revisjonsstrategien, at det går en rød tråd, at den samsvarer med det du gjør i revisjonsplanen på hvert enkelt område. Altså den røde tråd. Han som innførte det her i revisføringen, eller hadde mye kurs rundt det, han heter Rødhusseteren, han ble kalt for Rødtrådseteren, for han var så opptatt av den røde tråden. Det er viktig å på en måte at den røde tråden. Skal vi se da om det her gjelder for vårt salgsområde nå. Det som dere sikkert husker var at han Finn Fjordsen skulle selge hele selskapet. Det gjorde at vi var ganske bekymret for at han kanskje drev med litt sånn resultatmanipulering, for eksempel i form av periodiseringstriksing. Og da burde det som sto om periodiseringstriksing og risiko for det i overordnet revisjonsstrategi gjenspeiles i revisjonsplaner. Skal vi se da om jeg har vært så fornuftig når jeg laget det caset at jeg klarte å få med det? Her står det, og her står det også, ja, vi var også innom. Ja, det er en ting til som jeg også bør si her. Det er jo det som er overordnet i den metodikken her. Det er jo det at vi legger opp til noe som heter kontrollretning.
kontrollretning, og det går ut på at debetposter kontrolleres primært for eksistens eller gyldighet, mens kreditposter kontrolleres primært for fullstendighet. Det vi legger opp revisjonsstrategien vår etter, eller metodikken vår etter. Vi har også et begrep som heter motpostkontroll, eller direkte og indirekte kontroller. Det skal jeg komme tilbake til. Det repeterer ikke her nå, det skal vi komme tilbake til, for det legger vi ikke så mye opp til her da, men vi skal komme tilbake til det. Men ok, skal vi se noe om revisjonsstrategien, kombinert med dette med primær kontrollretning, om vi har reflektert det i revisjonsplanen vår. Dette her er en revisjonsplan. Revisjonshandlinger, opplisting. Skal vi se på saksområdet. Saksinntekter er en kreditpost som primært kontrolleres for fullstendighet. Ok, da vet vi at for saksinntekter så er det viktig å kontrollere fullstendigheten. Kilden for fullstendighetstester er vuggen, det vil si der transaksjonen startet. Det var vi også innom. Vuggen internt i virksomheten vil være en ordreseddel, mens vuggen for at varen faktisk er levert vil være pakkseddelen. Sant? Da er vi innom det der nå med at vi hadde ordre, utlevering, fakturering og forhåpentligvis betaling. Dette er salgsområdet i et lite nøtteskall. Ordreseddelen dokumenteres gjennom ordreseddelen, en pakkseddel og en utgående faktura. Primærpåstand er altså fullstendighet. At alt som blir levert, blir fakturert. Da tester vi utgangspunktet i vuggen, altså her borte, ordre eller pakkseddel, og så sjekker vi om alle leveransene i form av pakkseddel er blitt fakturert. Pakkseddelen vil normalt dokumentere leveringstidspunktet, det vil si når risikokontroll for varer gikk over fra selger til kjøper, som i henhold til god regnskapsskikk er det korrekte bokføringstidspunktet. Og så kommer poenget mitt at det vi starter opp med, det er å se hvilke føringer lå i overordnet revisjonsstrategi. Og her står det, fra overordnet revisjonsstrategi husker vi følgende, omfattende kontroll av periodisering av salgsinntekter, varekost og andre kostnader rundt årsskiftet. Eller samtidig forbindelse med varetellingen. Vi tar derfor med to revisjonshandlinger som dekker regnskapsstanden av fullstendighet og periodisering. Gyldigheten av salgsinntektene revideres gjennom eksistens av motposten kundefordringen nedenfor, men dekkes også gjennom bruttofortjenestanalysen. Litt sånn teknisk der. Men her nevnte jeg dette med motpostkontroll. Eller direkte og indirekte kontroller, som heter det nå. Da har jeg altså laget en revisjonsplan her, bestående av to revisjonshandlinger. Og vi starter alltid analytisk. Med brutto, og det vi henter fram da, det er bruttofortjenesten. Bruttofortjenesten fra forrige gang, bare for å repetere den, hvis dere ikke husker det, så ja, bruttofortjeneste, vi hadde den for hardware, eller, altså for maskinvare og programvare. Og vi hadde budsjett, og vi hadde virkelig. Vi gjorde en sånn bruttofortjenesteanalyse forrige mandag. Budsjettet var at for maskiner skulle vi ha en bruttofortjeneste på 15%, og for programvare 40%. Når vi da beregnet det ut fra det foreliggende regnskapsmaterialet, så fant vi en bruttofortjeneste på 40% for programvare, og så fant vi vel 16,85, var det? Stemmer det? Var ikke? Jeg tror det var ganske høyt. 16,1 var det, ja. 1%, altså betydelig høyere for maskinvare. Og det spørsmålet vi lurte oss da, er om dette kunne for eksempel skyldes periodiseringskontroller. Og det er nettopp det vi ønsker å gjøre med den bruttofortjenesten. Gir den mistanke om at her kan det ligge noe. Noe som liksom vekker mistanke. Og det gjør det. Så da vet vi det. Kanskje det er en periodiseringsfeil her. Og så ba jeg dere til i dag gjør opp revisjonshandling nummer 2. Ut fra den dokumentasjonen dere har.
foreta en fullstendig kontroll ved å se om alle tilgjengelige pakkcellene du har på neste side, og det var side 17, var det? Nei, du har ikke med meg den her nå. 16, ja. Om den er med, har resultert i fakturering på side 17. Altså, om pakkcellene på side 16 har medført fakturering på side 17, og skal også sjekke korrekt periodisering. At bokføringstidspunktet samsvarer med utleveringstidspunktet i form av signaturen til en Leif Lager, for det regner at det dokumenterer når varen fysisk er levert til kunden. Og risikoen har gått over fra selger til kjøper. Ok, fullstendighet, har dere sjekket? Her har vi pakkesedlene. Hvordan får vi bort denne gjøken til høyre her? Her kan vi gjøre det sånn. Hvordan får vi bort denne her? Ikke sign in i hvert fall. Tenk så hvis de får tak i denne margen. Der da? Da går alt ut, gjør ikke det? Er det kanskje det? Nei. Ja. Nei, går ikke sånn her. Nei, får sjekke opp det i pausa. Men i alle fall, her har dere pakksedlene. Her har dere en av dem. 5203, det er pakksedlenummeret. Finner dere igjen den som faktura da? Ja, det vi ganske fort finner ut er at alle pakkesedlene på side 16 har resultert i en utgående faktura på side 17. Så enkelt er det. Men dette er en viktig, sånn gjøres det i praksis. Og det er jo den kontrollen her. Alt som blir levert ut, blir fakturert. Alt som blir levert ut, blir fakturert. Dette skal vi se nærmere på salgsområdet. Poenget er at svært ofte så gjøres jo dette i dag maskinelt. Ved at du kan gå inn i regnskapssystemet, og så be rett og slett, vennligst print utforme alle pakkesedlene som enda ikke har fått et matchende utgående fakturanummer. Det kan gjøres maskinelt, men systemet er akkurat det samme som du gjør manuelt, og det kan rett og slett bestå av at du har en perm med pakkesedler, og så når du fakturerer så tar du pakkesedlen ut og stifter den samme utgående faktura og setter den inn i en fakturaperm. Og da vil jo levert, ikke fakturert, være den permen der pakkesedlene ligger. Så enkelt er det. Men ok, nå har jeg gjort det igjen. Men så stod det også at vi skulle sjekke periodisering, og det var basert på bruttofortjenesten. Der vet vi at vi er litt mistenksomme når det gjelder den periodiseringen. Det er nok som har noen synspunkt. Har dere sjekket datum på pakkesedlen, altså overgang av risikokontroll og utgående faktura? Det er nok som har gjort noen funn. Det fine med sånne case er at du kan gjøre ting tydelig. De er ikke skjult. Det ligger ganske åpent i dagen, gjør det ikke det? Ja. Det er ett avvik, ikke det? Ja, og det er 5206, ja. Da skal vi finne den her, 5206. Da finner vi først pakkesedlen. Og vi ser at den ligger her. 5206, pakkesedlen, og den har Leif, den er registrert ut av varelageret, tredje første, og så går vi på utgående faktura, så finner vi den samme, og den er datert 30.12. Fakturadato 30.12. på samme varer. Her er det tydeligvis noe triksing. Når ligger varekostnaden da? For varen har gått ut, varekostnaden ligger i desember, mens så, nei, unnskyld, varen går ut, varen er jo tatt med som varelager i varelagret, for den er jo levert etter nyttår, så varekostnaden tas i januar, og så tas inntekten i desember. Så her tjener man hele, på en måte, manipulasjonsfeilen, hele salgsbeløpet. Ja, så da, hva gjør vi da? Ja, da må vi gjøre en korreksjon her. Da må vi
Er det her greit? Da må vi gjøre en korreksjon, og den skal dere få her nå. Vi skal også gå gjennom den andre biten her da. Skal vi se. Det er litt... Jeg har ikke en sånn maskin som stifter. Det vil si da må jeg på trykkeriet, men det blir for langt å gå. Så jeg har bare trykket ut sånn... at jeg må være precis når jeg deler ut dere her. Ja, skal vi se da. Hva gjør vi her da? Jo, her innom det vi har egentlig sett på. Altså, vi ser at det er en feilpausering. Om dette er bevisst eller ubevisst, vet vi ikke. Men de fører mulighetene FF har til å overstyre fakturadato. Altså han har en mulighet, det står lenger frem. Styrker mistanken om kan være bevisst. Noe som vi kommer tilbake til. Det forventes at periodiseringskontrollen rundt årsskiftet utvides som følge av dette, uten at det finnes flere feil. Altså hvis du først har kommet på spor av en sånn en, så vil du jo utvide og sjekke enda mer, sant, for å være helt sikker. Det vi skal se nå i løpet av dagen, for å si det sånn, når vi har gjort alle korreksjonene, så får vi faktisk den bruttofortjenesten ned i 15%. Så da er vi rimelig sikre på at dette er korrekt. Men får vi en sånn mistanke, så vil vi gjerne utvide omfanget. Salget må tilbakeføres slik. Det er debet og kredit, og ikke støv på, sant? Må redusere salget og redusere kundefordringene tilsvarende. For at varen er ikke levert, det her kan minne om en periodiseringsfeil. Ja. Så hadde vi også en... skal vi se om å redusere litt her, tror jeg. Så hadde vi også... skulle vi også gå hjem kundefordringene. Der hadde vi, hvis dere ser, her har dere oppbygging. Dette her er en saldoliste kunder. Det heter, ja, saldoliste kunder. Summen av disse kundene stemmer overens med konto 1500 i saldobalansen. Hva skal vi sjekke for en kundefordring? Hva skal vi sjekke når det gjelder kundefordringer? Hva slags påstander er viktig der? Jo, de står der borte. Fullstendighet, eksistens og verdsettelse. Fullstendighet av denne har vi egentlig sjekket gjennom fullstendighet av salgsinntektene, gjennom motpostsystemet, som vi skal komme mer tilbake til. Vi var innom det siste også, men nå, jeg repeterer ikke det så sterkt nå, for vi kommer så mye tilbake til det. Så skal vi sjekke eksistens og verdsettelse av kundefordringene. En av de vanligste revisjonshandlingene ved revisjon av kundefordringer og innhente bekreftelser fra kundene på mellomværet for å dekke regnskapsstandens eksistens. Vi sender ut en bekreftelse, en saldobalanse til dem, eller en kontoutdrag heter det. Så ber vi dem bekrefte og sender tilbake til oss at det stemmer med det de mener. Det bekrefter eksistens. Innholdet i den kommer vi tilbake til. Det tar tid. Det tar en del tid å gjøre det her. Så innholdet der skal vi komme tilbake til. Men det er en vanlig handling. Men den handlingen vi skal gjøre nå, det er den som er knyttet til verdsettelse. For nå har vi litt informasjon. Dette forutsetter vi, altså en kundefordrings... utsendelse av forespørsel, kundefordringer, er gjort uten funn. Men så skal vi gjennomgå verdsettelse. Og det går på å studere avsetning på tap og krav og behov for nedskriving av kundefordringer fra diskusjon med ledelsen. Og det som viser seg er at denne utviklingsindustrien, den er tapt fordi at selskapet har gått konkurs. Da kan vi altså avskrive en kundefordring. Og så viser det seg at iTrøbbel AS, den er usikker, den bør vi avsette for.
28.000, men da må vi hensyn til at det står 5.000 på konto for avsetning fra før, og korreksjonen vi må gjøre er 23.000. Det medfører da følgende korreksjoner. Det her er litt sånn viktig regnskapsteknisk da, altså på en måte å skjønne forskjellen mellom en avskrivning og en avsetning. For hvis en kunde går konkurs, så foretar vi en avskrivning. Vi avskriver kundefordringa. Og det gjøres da her ved at vi debiterer konto for konstaterte tap, og så avskriver vi, så fører vi 15.000, altså fordringa på en kunde, ut fra balansen. Vi avskriver den og fører ut fra. Nå forsvinner den fordringa ut av konto 1500, men vi kan aldri kontere bokføre mot konto 1500. Vi må alltid kontere mot en kundefordring, kundenummer, og så sorteres den inn i 1500. Men dette er en avskrivning. I tillegg så må vi da gjøre en avsetning her. Vi må øke den avsetningen fra 5 til 28.000, for den må opp i 28.000. Det sto 5.000 fra før i saldobalansen på konto 1580, hvis dere ser der, under kundefordringene i saldobalansen. Da må vi gjøre en endring, en postering her på 23.000. Og poenget nå er at vi har en nummerering, vi nummererer korreksjonene våre. Altså det der er ikke noe problem. Du legger inn dette i en sånn årsoppgjørsprogram, og så sorterer det. Det tar vare på alle korreksjonene dine. Og så beregner ting på nytt. Trenger ikke å tenke på det, men for dette håndterer den helt elegant. Men du må nummerere det. Det er greit å ha nummerering. Men du fører dette til et arkiv for korreksjoner. Ok, skal vi nå ta en liten sånn regnskapsanalytisk revisjon, er noe som heter. Det er en egen standard for det. Og regnskapsanalytisk revisjon, det står i ISA-en. Vi skal komme tilbake mer og gå i dybden på det. Men det er en egen standard, og der står det at du skal gjennomføre regnskapsanalytisk revisjon når du planlegger. Når du planlegger. Det har vi gjort. Vi fant at den var 16,1 i stedet for 15. Du skal også gjøre en regnskapsanalytisk revisjon når du konkluderer. Det skal vi gjøre senere når vi er ferdige i dag. Da får vi 15, og vi er fornøyd. Men du kan også bruke regnskapsanalytisk revisjon i selve revisjonen, som en revisjonshandling. Vi skal senere i dag ta den når det gjelder husleie. Det kommer vi snart til. Årsleia. Vi har allerede gjennomført det på et annet punkt. Lønn. Husk at vi brukte mye regnskapsanalyse her. Vi beregnet ikke feriepengene per måned. Vi tok og beregnet feriepengene på årsbasis, og så at den var korrekt, og da var vi ferdig med det. Analytisk, vi ser analytisk at dette her stemmer, så slipper vi å gjøre detaljer. Nå skal vi ta oss en analytisk revisjon av konsulentinntekter. Hvis dere går tilbake til saldobalansen på side 20, trenger ikke gjøre det nå, men hvis dere kikker der, så står det at de konsulentinntektene er 1.650. Skal jeg gjøre et eksempel på en regnskapsanalytisk revisjon og se om dette ser rimelig ut analytisk uten å gjøre så mye detaljarbeid. Er dere med på det? I konsulentselskap, IT-konsulenter, rådgivende ingeniører og revisjonsselskap vil ofte utførte ikke-fakturerte timer være en resultatstrikk, det vil si en regnskapspost som til en viss grad kan forsøkes brukt til å regulere resultatet. For revisere, for slike selskaper, er det derfor viktig å gjennomgå timeregistreringssystemet og kontrollere at alle timene blir fakturert eller med i posten utført ikke-fakturert. Også denne posten må vurderes i forhold til virkelig verdi, det vil si hvor mye som faktisk kan faktureres. For Fjordata får vi opplyst at et stort logistikkprosjekt ble avsluttet, godkjent av kunden og fakturert lillejulaften. Det vil si alt der var ferdig fakturert. Utført ikke fakturert, det er med null. De har liksom fakturert ut alt som er gjort frem til nyttårsaften. Eller de jobber ikke i romhjul da, så de fakturerer frem til lillejulaften. Jobber heller ikke julaften. I overordnet revisjonsstrategi skrev vi for konsulenttjenester, vil sjekke at alle månedene er fakturert og nivå på salgsinntektene analytisk mot arbeidstimer kapasitet. Så kommer det analytiske. Så kommer beregninga. Ok,
Vi har to, vi får opplyst at tjenesten fakturerer med 500 per time. Det case jeg begynner å bli litt gammelt da, så det lave satser her. Men det får ikke bare godta. At et årsverk er på ca. 1800 timer, men at det forventes at man fakturerer 1550 timer. Er du ikke med på det? Et årsverk i Norge er på ca. 1800. Men når et revisjonsselskap ansetter det, så forventer ikke dem at du skal fakturere 1800. Du skal på kurs, det blir liksom administrasjon og forskjellige sånne ting, oppdatering og sånn. Kanskje 1550, forutsetter det. Så tar du 1550, ganger med to ansatte, ganger med 500 per time, så forventer du at de to der skal gi inntekt på ca. 1550. Men så var altså bokført inntekt av 1650. Differens med 100 kan skyldes over til antall fakturerte timer høyere enn forventet, men det er uansett rimelig. Dette skal vi komme tilbake til. Det viser seg faktisk at de 100 000 kan på en måte forklares gjennom overtidsbruk tilsvarende akkurat 100 000 i utfakturerte timer. Det er case det her, sant? Men først har vi en differanse, så finner vi etter ut av differansen. Dette er en analytisk revisjonshandling på totalnivå. Når jeg drev med eget revisjonsselskap i en 20 års tid, og jeg reviderte jo faktisk en del revisjonsselskap. Hva tror dere grunnen til det var? Jo, de revisjonsselskapene ville jo ikke at en konkurrent skulle revidere dem og få innsyn i papirer eller selskapet. Så da fant de en sånn ufarlig kjellerevisor som jeg, som kunne ta seg av det her. Ja. Og det var jo greit nok det, ja. Det er liten risiko, kan du si. Hvis det skulle skje noe med selskapet der, så var det ikke jeg som var utsatt. Det var jo dem, egentlig. Ja, men det skjedde heller ingenting da. Men dere skjønner poenget. Analytisk revisjon. Og det jeg gjorde, tok antall ansatte, ganget ut, og så jeg at det her er jo rimelig i forhold til antall ansatte. Inntekter. Men det jeg måtte gjøre var selvsagt å skille på partner, medarbeider. For det var jo ulike satser på de enkelte. Ja, da er vi ferdig med salgsinntekter, kundefordringer. Sånn at poenget nå er at vi tar område for område. Og da skal vi over på varekostnader og andre driftskostnader. Varekostnader og andre driftskostnader. Og da gjør vi akkurat det samme der som vi gjorde for salgsområdet. Vi tar utgangspunkt i overordnet revisjonsstrategi. Vi vet der at det lå føringer om dette med periodisering. Vi skal være spesielt på jakt av periodisering, for det er en risikofaktor her. Det gjør at vi, og det sto også at et lite selskap for ansatt også eier øker risikoen for kostnadsføring av private kostnader. Dette reflekteres gjennom gyldighetskontroll av enkelt aktuelle kostnader. Og i det utleverte materialet nå, og grunnen til at dere ikke er dobbeltside her, det er at på den ene siden, på side 22, så har dere da en del pakksedler på varekjøp like før etter nyttår. Dette er en pakkseddel, sant? Like før etter nyttår, fire stykker, og så har vi tatt ut bare to inngående fakturer i desember, inngående faktura i desember 2007, og på side 23 så har dere inngående faktura som er bokført i 2068. Er dere ikke med på den? Altså først fire pakksedler på leveranser rundt årsskiftet, deretter to inngående faktura bokført i desember, og hvis dere ser her, så er det ofte sånn at man merker jo bilagnummer sånn her, det står her, og så står ofte at så har man også kontering på bilaget. Det varierer litt da. Men her har jeg tatt med kontering på bilaget, og tilsvarende i januar, så står det her bilagsnummer, her står det 7 i 2068, og så står det konteringen her da. Kontering, kontering og så videre. Skjønner dere materialet? Da, nå går vi over på neste område, varekostnad. Skal vi se om I da har, om vi har den saldobalansen. Uten at den er på hauet, har jeg sagt. Jeg skjønner ikke helt, ja. Ja.
Ja, sånn er det, ja. Ok. Jeg skjønner ikke. Det ja. Men hvis dere går tilbake til saldobalansen, som dere fikk sist gang, så kan vi da se på hvilke kontonummer vi kan gå inn her da, så ta den på hauet da. Hvilke kontonummer er vi nå skal se på? Søren at jeg ikke tok opp den der nå. Skal vi se. Jeg må da gå av nå. Der skal vi se. Ja, her har vi den. Her har vi den, tenker jeg. Her har vi saldobalansen. Ja. Skal vi se på hvilke konti vi nå skal revidere. Nå har jo vi merket, sist gang så merket vi lønningsområdet. Og så merket vi også kundefordringer, de to der. Så satte vi SA foran dem. Kundefordring, avsetning fra tap og krav. Og så de tre kontoene her for salgsinntekter. Gikk også inn på salg. Og så gikk jo tap og krav lenger nede her, også inn på salgsområdet. Nå ser vi altså på varekostnad og for varekostnad og andre driftskostnader. Og spørsmålet da er jo hvilke konti er vi nå ser på. Vel, nå ser vi kun på resultatkonti. Og de kontoene vi ser på da, det er jo varekostnad. Her oppe. Vareforbruk, maskinvare og programvare. Der vet vi at det kan være noe muffens på grunn av at vi fikk en bruttofortjeneste som var litt høyere enn forventet. Og så er det alle andre kostnader. Frakt, leie, husleie, lys, revisjonshonorar, og så videre og så videre. Vi skal også sjekke disse her. Alle disse her inngår i lagerområdet. I varekostnad og i andre driftskostnader. Hva er balansekontoen da? Ja, det er bare en konto, det er leverandørgjeld. Men den tar vi som neste punkt. Den tar vi etterpå. Det er leverandørgjeld, egentlig. Og hvis ikke da, så er den betalt. De har gått via bank, men de ligger ikke lenger i balansen. Ok, skal vi da se på hva vi skal gjøre her da? Skal dere få jobbe litt. Akkurat samme som sist, vi er omfattende periodiseringskontroller. Her har vi da revisjonsplaner. Nok en gang starter vi med bruttofortjenesten. Den har vi kommentert før. Her kan det ligge periodiseringsfeil. Foreta en periodiseringskontroll ved å se en bokføring av alle de tilgjengelige pakksedlene du har på side 22. Samsvar med overgang av risikokontroll. Pakksedlen, lagerføringsdato. Gå gjennom bokført inngående faktura i januar 2068 og se om noen av de burde vært bokført i desember 2067. I små selskap vil revisjonshandling nummer 3 ofte være en av revisjonshandlingene som avdekker flest feil i regnskapet. Det er litt avhengig av hvor dyktig regnskapsfører er til å periodisere eller ikke. Men i mange tilfeller så finner du mye feil der. Hvor, for eksempel et julebord avholdt i desember, og så blir bokført i januar. Det er jo en kostnad som er påløpt i desember, som er forårsaket, nær sagt, i desember, og som skal være med i desember. For gjelda er jo da 31.12. Hvor mange feil revisorer finner vil være avhengig av hvor bevisst regnskapsføreren er på å periodisere kostnaden korrekt. Det dere skal gjøre nå, det er punkt 2 og 3. Ta en periodiseringskontroll mellom pakksedler og inngående faktura, og dessuten gå gjennom inngående faktura i januar, og se om det der ligger ting som burde vært kostnadsført i desember. Er oppgaven oppfattet? Da er vi 5/10, litt over tida. Skal vi da... Dere skal nå ha et kvarters pause, skal vi ikke? Dette tar litt tid. Da er vi på 10 på. Ja. Skal vi møtes igjen 10:45? Og så tar vi en sånn økt te. Og så får dere lunsj da. Det blir litt tidlig enda med lunsj, sant? Men vi møtes 10:45, så tar jeg økt til, så vi er ferdige sånn rundt 11:30 eller noe sånt, så får vi ikke oppgave til.
Og så legger vi den lunsj der. Men vi ferdig klokka to i dag altså. Skal ikke holde på lenger. Vi klarer at det står på forelesningsoversikten, altså, eller timeplanen, så står det 16, 15, men vi beslutter klokka 14. Ok, men vi møtes kvart på 11.